Men først altså forskningen, og da det jo en ting som skiller det kanskje fra den samtalen dere hadde rundt bordet nå, og det at vi må være systematiske, ellers det ikke forskning. Så vi har rett og slett søkt internasjonalt etter studier som har noe med en-til-en-klasserom å gjøre. Vi zoomer inn det søket for ikke sitte med 10.000 artikler som helt umulig å komme igjennom. Så har vi funnet 7 veldig gode sammenfatningsartikler, sånne review-artikler, de som husker John Hattie, når liksom synlig læring og alt det der var veldig stort. Han gjorde en meta-review av gudene vet hvor mange tematikker som var knyttet til skole, og så lagde han sånne piler som ga da en viss sånn effekt. Så han putta jo egentlig alle mulige grønnsaker og frukt i samme båsen, i samme sekken. Og så sa han at nå skal vi se hvilken pil vi får ut av det når det gjelder læringsutbytte. Nå høres jeg litt kritisk ut, men det klart at det problematisk når du skal sjekke en til en klasserom, og ta masse forskjellige forskere som har sett på litt forskjellige ting, men felles at de har vært i klasserom hvor det en til en. Men det ganske interessant, for vi fant faktisk 6 temaer som vi identifiserte, og så har vi gitt en sammenfattning av de, og redusert de igjen til 3 områder, og nå begynner det å bli mulig å forholde seg til for folk som ikke driver på med forskning i hverdagen. Nå skal dere få de temaene. Men før det så må vi bare si at vi gjorde en loop tilbake for å se om det var noe på disse 3 temaene, for da har vi fokusert oss tematisk, og da blir jo søket igjen å finne om det var noe annet som spesifikt sa noe om de 3 temaene vi har jobbet med. Og så har vi prøvd å underbygge med enkeltstudier, og da har vi gått nærmere norske klasserom ved å se på norske rapporter og artikler. Og så har vi rett og slett prøvd å sette denne reviewen, som det kalles, i sammenheng med hva slags forskningsspørsmål vi har hatt med oss når vi har sett på klasserommet. Dette en helt klassisk måte å gjøre det vi kaller en review på i forskningen. Og dette for spesielt interessert, og du får sliden etterpå, de store reviewstudiene som vi har sett. Og dere ser at det går ganske langt tilbake. Men dette altså de studiene som de har sett på igjen, og dette antall studier i hver review. Jeg vil si kanskje at det disse 2, kanskje kan si disse 3, med Sarah Hennessy her, og for så vidt også Harper & Millman's review, som mest relevante for det vi opplever nå i norske klasserom. Og her stikkordene på en måte som inngår i alle disse store sekkene med tinger som de har satt sammen. Men det altså 6 gjennomgående temaer, og de her. Og det går an å gruppere i 3, og jeg prøver å gjøre det nå mens vi ser de 6. Altså for det første så er vi nødt til å prøve å skille diskusjonen som politisk, og som dreier seg om målet med implementeringen, og utfordringer ved implementeringen, altså selve systemet rundt det å jobbe med IKT. Det en diskusjon, og veldig ofte så målene hos politikerne veldig, veldig høye for hva digitaliseringen skal bidra med. Så har vi det som jeg har snakket om tidligere, og som jeg skal si litt mer om etterpå, effekter på læringsutbytte. Her som et slags sånn Hattie-pileffekt. Hvis vi begynner med iPad i matematikk, så går alle elevene opp 0,2 på nasjonale prøver på 5. trinn. Sant? Altså, du kan ha politikere som ønsker det. Nå har vi brukt 4.500 på hver elev på iPad. Da forventer vi at vi stiger 0,2 på nasjonale prøver. Og nå karikerer jeg selvfølgelig, og det heter ikke 0,2, men først og fremst er politikerne opptatt av å få færre i den nederste delen på å gjøre det dårlig på nasjonale prøver. Opplevelse og erfaringer det subjektive. Hvordan disse klasserommene oppleves for elevene. Hvordan det tas i bruk, da må vi se på det, og så det liksom selve klasseromsmiljøet, hva gjør det med det? Så her er tema, og her er tema. Implementering, opplevelser og erfaringer, og ikke minst teknologi i bruk. Husk de 3. Og jeg tenker at litt avhengig av hvor dere jobber i skolesystemet, så det opplevelser og erfaringer og teknologi i bruk som dere bør kikke mest på. Og da gjør vi det også. Dette liksom alle målsetningene, og dette har dere hørt, sant? Og dette leser dere kronikker og sånne ting om digitalisering, så det dette dere ser. Ja, vi må få bedre resultater. Ja, vi må minske digitale gapet. Ja, vi må forberede elevene. Ja, vi må ha bedre kvalitet på undervisningen. Mål som hele tiden fremmes. Hva viktig når vi implementerer? Jo, man må kjenne konteksten. Man må ha god ledelse. Man må ha infrastruktur. Man må ha oppfølging og evaluering. Man må skifte i pedagogisk paradigme. Den ganske svær. Det står som en bitteliten setning her. Det en kjempegreie. Profesjonsutvikling.
får ikke til digitaliseringsprosessen i norsk skole hvis ikke du samtidig har profesjonsutvikling hos lærere. Eller kommer tilbake til det. Og dette fortsatt forplikter oppfølging fra involverte parter. Det finnes artikler der ute som beskriver sånn etnografisk, de har vært inne på skoler sånn 5 år etter at de satt i gang med store digitaliseringsprosjekter, som på en måte kommer til sånne, det akkurat sånn, du vet, sånne forskere skriver jo noen ganger, så, de kommer til en skole som om de kommer til en øy, og liksom, hva det denne stammen gjør? Og da finner de liksom sånn, teknologien ligger liksom strødd rundt omkring, og det ikke noe plan på det og sånne ting. Fortsatt forpliktelse og oppfølging. Altså, det ikke noe vi gjorde den høsten 2020, og så slutta vi igjen å ha systematikk rundt det. Det må hele tiden følges opp, og det tar ganske lang tid. Så dette det internasjonal forskning, 300 ulike studier, finner på tematikken implementering, som helt grunnleggende for å få det til. Og dette altså målet politisk for hvorfor det gjøres. Så det masse utfordring. Men det dette vi skal se mer på. Og her går jeg litt inn i det norske også. Mange av de norske studiene har hatt en relativt vanlig metode for å innhente informasjon, nemlig å intervjue elever og lærere. Det gjelder både den følgeforskningen som NIFU gjør i Askerskolen, der kommer sluttrapporten om cirka en måned, og så har Rambøll levert 2 evalueringer av Bærumskolen. Og dette her, dette kan du se på når du får slidene, dette på en måte stikkord for hva de opplever som viktig, rundt knyttet til opplevelsen av det å ta teknologien i bruk. Så kan vi liksom se på hva som skjer i klasserommet, og da tar jeg i bruk 2 begreper som jeg vil at dere skal diskutere litt etterpå. Tradisjonell bruk, innovativ bruk. I den tradisjonelle bruken så ligner de jo litt på det jeg hadde på venstre siden der innledningsvis, med eleven som smiler foran skjermen. Sette strøm på boka, altså man innfører skjermene, og så har man akkurat samme undervisning. Det klart, det jo ikke så rart hvis folk på VG.no eller på Paradise, etter annet, hva det heter. Hvis læreren står 22 minutter. Det jo ikke så rart når jeg ikke engasjerer noen at dere skriver 3 mail. Jeg jo helt vant med det. Man tar seg jo det selv. Ofte, særlig i store forsamlinger. Og klassen kanskje stor nok forsamling til at i hvert fall de som sitter på de 2 bakste radene veldig ofte med typisk tradisjonell undervisning på noe annet etter cirka 17-22 minutter. Jeg har sittet 300 timer i norske klasserom og bakerst med videokamera og sett hva elever gjør på skjermene sine. Og ikke minst tidspunktet for når det switches til noe annet. Det cirka mellom 17-22 minutter. Den innovative bruken, tydelig og synlig læringsmål, elevsentrert, vurdering i prosess og så videre. Du kan si at når du skriver opp et sånt felt og finner denne type stikkord, så kommer det også fra interessen hos forskerne. De interessert i hva det nye. Så de mer interessert i egentlig innovativ bruken i forskningen sin enn den tradisjonelle. Og da kan de bli litt sånn pappertaktig at de kritiserer dette tradisjonelle og så skriver de veldig positivt om den andre. Og det som jeg sa innledningsvis, det en karikering som jeg synes at dere må være veldig profesjonelle for å kunne klare å se nyansen i framfor å karikere. Og så det elevene da. De sier vi får mer kommunikasjon, samarbeid, effektivitet, kontroll over egen læring, og det motiverende. Dette altså ikke fra GEP-prosjektet, det fra hundrevis av artikler i internasjonal forskning. Utfordringene, ikke faglig bruk, ja, vi vet. Distraherende, ja. Vondt i hodet og tørre øyne. Bruker av nettbrett savner tidligvis tastatur. Alle de tingene her har de 140 elevene vi har intervjuet i GEP-prosjektet også sagt. Så det egentlig ikke sånn at vi finner sånn ekstremt mye nytt i vårt prosjekt, men vi har gjort noe som litt annerledes, og det kommer jeg straks til. Dette synes jeg litt interessant. Her kan vi også tenke at det kanskje tradisjonell her, tekstproduksjon, notater, ferdigstilling av tekster, nettsøk og kommunikasjon. Bortsett fra dette, så jo alle de 4 på en måte mulig å gjøre i en ikke-digital verden. Multimodal produksjon, ja, det var jo for så vidt mulig å sitte og redigere på VS-kassetter også, med 25 bilder i sekundet, og kanskje med veldig avansert utstyr en gang på 90-tallet, til sånn rundt 600 000 kroner på sånne medieverksteder, så var det kanskje 5 elever i kommunen som fikk sjanse til det. Nå ligger det mye råere teknologi i mobiltelefonen din i handen, sant, på å gjøre det.
Så på 25 år har det bare skjedd enormt mye på dette, som da henger sammen med det, og som gjør det helt annerledes å drive på med det. Så under her, den andre delen, erfaringsdeling og ikke minst tilbakemelding. Hele vurdering for læring, og også det som en del kaller vurdering som læring, altså som hverandre vurdering, i stor grad, innbake den vurderingsprosessen gjennom digitale verktøy, mulig på en annen måte. Enn når selve teksten og det det skal snakkes om, må flyttes på fysisk. Nå det et digitalt sted, og det kan samhandles på den digitale plattformen, også i vurderingsprosesser, som læringsprosess. Så kanskje kan vi kalle det innovativ. Vi kan i hvert fall si at det en type praksis som mulig nå, og som annerledes enn det vi hadde før. Eller hvordan vil dere si at man skiller mellom tradisjonell og innovativ bruk av digitale enheter i klasserommet? Helt tilbake til den første. Smile foran skjermen, tradisjonell. Tenk i de to. Det tradisjonelle på den ene siden, og altså den nye på den andre siden. Utifra dette og utifra den forrige av det. Bare 2 minutter. Den for enkelt å karikere sånn, eller det noe i det? For nå forlater vi den internasjonale forskningen, og det ganske tydelige stikkordene gitt for hva vi faktisk vet om digitalisering, altså en til en. Og så går vi inn i våre egne klasserom i GET-prosjektet. Vi har nemlig fokusert på klasserom og utvikling, opplevelse, erfaring og teknologibruk, og datamaterialet vårt rett og slett at i hvert eneste klasserom så satt det 2 stykker og noterte ned hva læreren gjorde, hva slags type aktivitetsform det var i klasserommene, og hva slags type teknologi og læremidler som var i bruk, om det var på papir eller på skjerm og så videre. Det siste skal jeg ikke si så mye om i dag. For jeg synes det lettere å si noe om hvordan vi organiserer klasserom, altså hvordan rom og tid organisert av læreren, enn akkurat teknologibruken, altså læremidler, ressurser og så videre. Så har vi filmet, og så har vi intervju med 20 lærere og 140 elever, og jeg skal vise litt av det intervjubidraget, men det bare som eksempler, det ikke ferdig analysert. Vi driver på å, når vi liksom har gjort, transkribert alle lærerintervjuene, så tar vi og finner tematikken i det, først på papir faktisk, med sånne post-it-lapper i forskjellige farger, og når vi på en måte enige om at fortolkningen i det lærerne sier dette, så overfører vi det til et digitalt analyseverktøy, som heter Envivo, for de som interessert. Og da kan jeg etterpå liksom gå inn, ja, når det lærerne snakker om gruppearbeid? Og så får jeg opp 15 sitater fra det, bare ved å gjøre et sånt raskt søk. Og da kan vi begynne å skrive det systematisk, for da har vi gjort en analys. Elevintervjuene som jeg bringer frem i dag, har jeg bare hentet som eksempler for å illustrere poengene mine. Bare være tydelig på det. Så kort fortalt, vi har da altså vært inne i 20 klasser på 10 ungdomsskoler. Det vi ikke sier noe om, og det tar jeg da opp imot noe annet her, slik at dere liksom tydelige på det. Jeg snakket om objektiv læringsutbytte, sant? Og her det sånn, de hadde forskjellige faser i Bærum, så de kunne liksom sjekke de som hadde nettbrett og de som ikke hadde. Og så har de da en sånn difference in difference tilnærming som sier noe om effekten. Og her, de som har lest Hattie og sånne ting, vil si at ok, her det tall. Det ekstremt mye usikkerhet knyttet til den måten her. For at det så mange faktorer som påvirker. Så det ikke sikkert at det var iPaden som gjorde noe forskjell i det hele tatt. Så du trenger masse sånne studier for å være sikker. Men dere følger jo med. Og dere ser at det finnes særlig for 1-4 enormt mange debatter om digital lesing eller papirlesing, håndskrift før tastaturskriving, og så videre, og så videre. Hvis du kobler det opp mot effekt, så må du ha en solid mengde med studier for å kunne begynne å si noe sikkert, fordi det så mange usikkerhetsfaktorer. Det subjektive sier vi noe om, ikke i sånne påstander som her, men vi sier noe om det i opplevelser knyttet til de intervjuene vi gjort. Og det som da viktig for meg nå, det rett og slett at dere tenker litt over hva dere mener med læringsutbytte. Når vi snakker om at vi digitaliserer og sånn sett gir rom for nye elevroller, forventer vi da et objektivt læringsutbytte, altså det som vi kan måle forhåndsdefinert, at det på en måte skal bli bedre,
Eller forventer vi at prosessen, det personlige erfarte, skal bli bedre? Den får dere bare ett minutt på. Hva det dere går og forventer når vi lager digitale klasserom? Bedre resultater på eksamen, nasjonale prøver og så videre, eller elever som sier noe annet?